Høstens vakreste eventyr står på trappene. Ja, skal vi danse All Stars? Det er riktig, så vi måtte naturligvis ta en tur ned til dansesenteret for å ta tempen på noen av deltakerne. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Nervøs? Ja, litt nervøs, men det skal vi være. Det tar jo fram litt prestasjon også. Jeg får jo diaré med en gang. Får du løs mage når du blir nervøs? Om jeg får! Jeg sier det til alle sammen. Hvordan er dette? Dette er et fantastisk eventyr, men det er sånn, jeg har ikke tid egentlig til å gå på do 6-7 ganger om dagen. I år så er det jo en som ryker allerede første sending. Hva tenker du om det? Det er jo veldig kjedelig for en som ryker, men det blir kjønt. Partneren min er på jobb. Har det kommet i veien for treningen deres på noe vis? Har du irritert over det? Nei, jeg har ikke irritert meg over det, men han har blitt litt støkk på jobb innimellom. Altså, jeg har faktisk skikkelig nerver nå. Nei, jeg får panikk da. Jeg bare ligger der og er helt sånn der stresset, får ikke sove igjen, og nei, det er helt gruset. Det er jo koko. Du kommer hit etter du har levert barn i barnehagen, og så danser du og gir alt på trening, og så drar du på jobb etterpå, og så drar du hjem eller henter barn, vasker litt klær, stiller litt i huset, jeg driver pakker ned for jeg skal flytte. Så er det liksom bare å sove, og så stå opp igjen, og så er det full rulle. Jeg drev og googlet litt på alle deltakerne før vi kom hit i dag. Og så får man opp bilder fra den legendariske fotoshooten du hadde. På den tiden var det ganske annerledes, sant? Eller noe nytt på en måte. Men hadde jeg kommet med deg i dag? Ingen sa det, nei! Ingen hadde brydd seg. Hva slags reaksjoner fikk du da? Jeg fikk veldig masse positivt. Og de som mente det var ikke så bra, de sa ingenting til meg. Håper du har det på innrammet på veggen hjemme. Nei, vi har det inne her.